Tre, to, en, kjør. Ja, da har vi kommet til oppgave 2.10, som omhandler ABC-formelen. Så det første vi må gjøre er å få grep i hva er ABC-formelen. ABC-formelen er en formel som løser generelle andre kvadrats, eller generelle kvadratsligninger på nytt igjen. 3, 2, 1, 0. Nå kommer oppgave 2.10, og vi skal se på ABC-formelen. Og da må vi selvfølgelig få et begrep om hva formelen egentlig er for noe. Det første vi må ha tak i er å finne ut hvilken type ligning er det den løser. Og det er en såkalt endimensjonal andregradsligning. Vi kaller det gjerne for en kvadratligning. En kvadratisk ligning. Så vi har generelt ax i a-en pluss bx pluss c er lik 0. Hvor a, b og c er parametre, og jeg kan påpeke det at a-en skal da ikke være 0, for hvis a-en er 0, så har vi bare et linjært linjærligning, og da gjelder ABC-formelen ikke. Så hvis a er 0, så gjelder ikke ABC-formelen. Så vi skriver bare a ulik 0. Men han kan være negativ og kan være positiv. Så løsning er da gitt ved ABC-formelen. Den skriver gjerne sånn som det her. X er lik minus b pluss minus kvadratrota av b a-en minus 4ac dele på 2a. Og her ser dere at a kan jo ikke være 0 da, for da får du dele på 0 her. Så det er nok en begrunnelse på hvorfor a ikke skal være 0. Og dette her kalles ABC-formelen. Generelt nå, så er det sånn at avhengig av hva dette uttrykket her i kvadratrota er, så har vi enten ingen, en løsning eller to løsninger. Så denne uttrykket her kalles gjerne for en diskriminant. Så diskriminanten den er da gitt ved, kall den gjerne for D da, er lik B a-en minus 4ac. Så enten så er dette her uttrykket negativt, null eller positivt. Hvis det er positivt, altså hvis diskriminanten er større enn null, så har vi to løsninger, for da eksisterer jo kvadratrota, og vi får to forskjellige løsninger. Så det er to løsninger. Og det representerer følgende situasjon, at vi har en parabel. For vi husker det at en annengradsligning representerer en parabel, og da har vi en parabel som krysser x-aksen i nøyaktig to punkter. Hvis det er lik 0, så har vi én løsning. Og det ser vi, for hvis dette som er inni her blir 0, så forsvinner hele kvadratrotstegnet, så sitter vi igjen med minus b delt på 2 over a. Og det representerer følgende geometriske situasjon. Vi har en parabel fremdeles, det har vi alltid, men den tangerer x-aksen her da, i ett punkt. Så vi ser da at den treffer akkurat x-aksen i ett punkt. Hvis nå d er negativ, så har vi ingen løsning. Og det ser vi, for at hvis det som er inne i kvadratrotet her er negativt, så
tar vi, prøver vi å ta kvadratrot av et negativt tall, og det kalles gjerne et komplekst tall. Og det representerer da ingen løsning. Og den geometriske situasjonen er jo da at vi har en variabel som aldri krysser x-aksen. Okay. Så den diskriminerer i den forstand at den forteller hvor mange løsninger vi har. Nå skal vi trene litt på tre forskjellige case. Det første er at vi har en ligning 3x i annen minus 6x pluss 3 er like 0. Så skal vi da først regne ut diskriminanten for å finne ut hvor mange løsninger han har, og så skal vi finne hvilke løsninger han har. Så det første vi må gjøre når vi skal bruke ABC-formelen, er å identifisere hva A, B og C er. Og legg merke til at det står pluss foran her. Og det er viktig. For her så ser vi det at A, den er lik 3. B er lik minus 6, for at det står pluss her. Og hvis det står minus der, da, så kan vi tenke at det står pluss minus 6. Og C er 3. Så hvis vi skal regne ut diskriminanten nå, så setter vi B i annen. Minus 4 ganger A som er 3, ganger C som er 3. Som blir lik. Minus 6 i annen, det er 36. Husk at når du tar et negativt tall i annen, så blir det positivt. Minus 4 ganger 3, som er 12 ganger 3, er også 36. Som er lik 0. Så hvilket case har vi? Jo, vi har en situasjon hvor vi har bare én løsning. Så siden D er lik 0, så har vi én løsning. Hvis vi nå setter inn i for x, så får vi da at x er lik minus, og da b da, setter vi inn for b, er minus 6, pluss minus, men nå har vi jo allerede regnet ut hva som er inni her, så vi vet at den blir 0, sant? Og så skal vi da dele på 2 ganger a som er 3. Minus, minus, det blir pluss, så det blir 6 dele på 2 ganger 3 som er 6, som er da lik 1. Så da har vi da brukt ABC-formelen som vi skulle finne i oppgave B. Så skal vi da se på oppgave C, og da har vi gitt over andre grads ligning, men nemlig minus 2x i annen minus 3x pluss 4 er lik 0. Igjen er det første vi må gjøre, er å alltid identifisere hva A, B og C. Det er jo tross alt derfor den heter ABC-formen. A er lik minus 2. B er lik minus 3. Og C er lik 4. Det gir følgende diskriminant. B i annen, som er minus 3 i annen, minus 4 ganger A, som er minus 2, ganger 4. Så dette her er minus 3, det er 9.
Minus minus, det blir pluss. Så 4 ganger 2 er 8 ganger 4, som er 32. Dette er da 41. Og 41, da er diskriminanten positiv. Så her har vi to løsninger. Vi er i den situasjonen her, hvor da parabelen krysser x-aksen på to plasser. Så siden d er større enn 0, så har vi to løsninger. Og de løsningene er da gitt ved ABC-formelen, så nå kan vi sette inn. Det blir minus minus 3 pluss minus kvadratrota av, og nå har vi da regnet ut det som er inne i kvadratrota, det er da 41. Deler på 2a, som er 2 ganger minus 3. Minus minus her, det blir pluss. Så det blir 6 pluss minus kvadratrota av 41. Å finne kvadratrota av 41, det er ikke enkelt. Det er ikke et tall som vi kan... Det er et irrasjonalt tall. Og så skal vi dele på minus 6 her. Nå kan vi da sette minustegnet på oversiden, det er jo like greit. Så vi får da minus 6 pluss minus kvadratrot av 41, deler på 6. Husk at når vi setter minus foran, så bytter jo disse to fortegn, det har vi ikke noe å si. Så her har vi to løsninger. Så den ene løsningen er da lik minus 6 pluss kvadratrot av 41, delt på 6. Eller x er lik minus 6 minus kvadratrot av 41, delt på 6. Så det var to løsninger. Så denne løsningen er på positiv side av y-aksen, fordi minus 6 er mindre enn kvadratrot av 41. Mens denne her er på den negative siden. Så den ser litt sånn som dette ut. Da har vi kommet til oppgave D. Så har vi da en annen ligning. Denne ser sånn ut. Det skal være 2x i annen pluss 5x pluss 4 er lik 0. Vi gjør akkurat det samme. Vi identifiserer A, B og C. A er lik 2. B er lik 5. Og C er lik 4. Det gir følgende diskriminant. 5 i annen, minus 4 ganger A som er 2, ganger C som er 4. Da får vi 25 minus 4 ganger 2 som er 8 ganger 4, 32. Som er da lik minus 7. Da ser vi at vi er i den situasjonen her at diskriminanten er negativ. Så siden, og da har vi ingen løsning, så siden negativ, så får vi ingen løsning. Og dermed så er vi ferdig med oppgaven.